Ok. Vi kommer tilbake til Gokk Motorvlogs. I dag så skal vi gjøre noe litt annerledes. Og jeg vet det ser ut som jeg har gått på bygg i 3000 år. Det er kaldt ute, så jeg må ha det her på meg. I dag skal vi jobbe på mopeden. Og jeg har tatt av meg noen nye dekk. Så vi skal bare sette på de. Satse på at de passer. Og så får vi se hva som skjer etter. Men først så må jeg finne noe å vaske det med, for de ser ikke ut. 12 seconds later. Ok, siden jeg ikke har vann her nede, så får vi bruke ramstrens. Se hvordan det fungerer. Au! Ok. Da har jeg vasket dekka. Det ble litt bedre i hvert fall, håper jeg. Så nå skal jeg egentlig ta av drevet på den. Og ta av hjulet der. Og så se om det passer. Ok, etter cirka en halvtime så fikk jeg den siste opp. Så nå skal det egentlig bare være å ta den her av. Ja. Etter en halvtime fikk jeg den nå. Det er den siste greia. Så han bare får det hjulet der. Ok, endelig har jeg fått på bakrekket. Det er mørkt ute nå. Eller begynner det å bli mørkt. Jeg aner hvor lenge jeg har holdt på nå, men det ender ikke. Men nå er det på, og da er det spinner fritt. Og mange ting som satt fast og alt mulig sånn. Og jeg måtte bare leke litt med de her spacers da. Så gikk det. Okay. Da er det bare framhjul igjen. Ja, hjulbolten passer ikke. Sånn.